Det var en helt vanlig mandag. Pulsen gikk i 590. Statistikkene var dårlige. All for få passasjerer med danskebåten på onsdagen. Og uken etter så i hvert fall ikke bedre ut. Jeg ventet bare på telefonen fra sjefen min. Som markedsansvarlig var dette en helt vanlig dag. Det var en vanlig dag, det ble en vanlig uke. Jeg hadde ikke hatt helg, jeg hadde jobbet hele helgen. Nettopp for å fylle opp båten. Nettopp for å gjøre min sjef fornøyd. Så ringer telefonen. Og jeg ser på mobilen min, og jeg ser at det er sjefen. Og jeg kjente at hjertet begynte å banke fortere. Nei, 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 jeg var ikke forelsket i han. Han var min nye sjef. Og jeg hadde kjent på lenge en sånn ubehagelighet når han kontaktet meg. Jeg var sikker på at han skulle kjefte meg huden full, fordi at tallene ikke var helt sånn som de skulle være. Men han hadde et helt annet budskap denne dagen. Han innledet med å si: Nina, er det sant at du foreleser på BI? Ja, sa jeg. Jeg kjente bare at jeg fikk energien tilbake. Ja, jeg foreleser på BI. Hver tirsdag mellom 4 og 7. Og jeg elsker det. Og før jeg var ferdig med å si setningen, så hørte jeg han si: Det må du bare slutte med. Jammen, sa jeg. Nei, det er ikke noe jammen. Som markedsansvarlig så skal du ha fullt fokus på jobben din. Han sa ikke hele døgnet, men jeg tror det var det han tenkte. Jeg kjente det skjedde noe inni meg. Jeg kjente at jeg ble på godt norsk forbanna. Og jeg kjente at jeg ble lei meg. Og jeg kjente at det var en sorg inni meg. Men jeg er jo ikke den som gir meg så lett. Så jeg kjørte på med argumenter. Sanne argumenter om at alle de jentene som jobbet om sommeren på vår bookingavdeling, de var håndplukket av meg. De kom fra klassen min på BI. Jeg hadde valgt ut de jeg syntes var best, som kunne gi oss noe på jobben, som kunne selge, som kunne fylle opp skipene våre. Men nå var det slutt. Han ville ikke høre på mine argumenter. Nei, sa han. Du skal ikke forelese mer. Du skal ha fullt fokus. Og svaret er nei. Du kan bare ringe til BI og gi beskjed. Jeg la på røret. Når jeg ser tilbake i dag, så skjønte jeg at med den samtalen der, så startet en prosess i meg. Den tok 18 måneder. Etter 18 måneder leverte jeg oppsigelsen min. Det skjedde en prosess der jeg forlot et selskap som jeg elsket. Jeg elsket jobben min og var alt på denne jorden. Jobb og hobby gikk hånd i hånd. Men det at han tok fra meg det å stå foran en klasse med reiselivsstudenter på BI og gi dem det som jeg hadde erfart på godt og vondt som leder, det gjorde noe med meg. I dag skal jeg snakke om nettopp dette med hva er det vi er født med? Alle har noen styrker i seg som vi er født med. Og først nå, når jeg nærmer meg et halvt århundre, så har jeg begynt å bli kjent med mine signaturstyrker. Det har vært en lang reise, og jeg håper at jeg med de ordene jeg skal si til dere i dag, setter en gang i prosess i dere, som gjør at dere har lyst til å bli kjent med deres signaturstyrker. Som det ble sagt her, så jobber jeg fulltid på Universitetet i Nordland, Handelshøyskolen i Bodø, der jeg blant annet foreleser på MBA. Vi er størst i Norge på MBA. Men det vi ser er det at av de som leverer masteroppgaven sin, så får 85% sin ny jobb. Enten internt eller eksternt. Altså skjer det noe med mennesker som starter på en reise, som har lyst til å finne ut mer om seg selv. Det handler om å tørre
Det handler om å gå ut av komfortsonen. Min historie handler om en leder som jeg har stor respekt for. Det han glemte oppi sin iver etter å få de samme resultatene som jeg ønsket, det var å bygge relasjoner til hver enkelt av oss. Da han begynte hos oss, så reiste han rundt og intervjuet alle for å bli kjent med den enkelte. Men vet du hva han glemte? Han glemte å by på seg selv. Så mine medarbeidere, de kom til meg og sa, «Hva i helgoland? Hva var det for en slags utspørring? Kan vi vinne noe, eller?» Altså, han glemte å starte med å si hvem han var. Deretter kunne han invitert den andre til å fortelle om seg selv, ikke sant? Og det glemte han. Det vi ser av ny forskning er at relasjoner mellom mennesker har stor betydning for resultater. Vi snakker ikke om noen koseklubb. Vi snakker om at veien til de beste resultater, den går gjennom gode relasjoner mellom medarbeidere og lederen, men også mellom kollegaer. Vi ser at det å ha det kjekt på jobb, det å glede seg til å jobbe, gå på jobb, det gjør noe med oss mennesker. Det gjør at vi faktisk rett og slett kan mer enn det vi kan. Ronny Deiler har dere sikkert hørt om. Har dere det? Jeg holdt på å si heia Brann. Ronny Deiler, han er en artig fyr. Vet dere hva han har skjønt? Han har skjønt at han må kjenne sine medarbeidere. Han må vite hvordan den enkelte har det. For å kunne vite hva kvaliteter er i laget han som går på banen. Han bruker mye tid på samtale med den enkelte spiller. Han var jo på Strømsgods, ikke sant? Og han forteller åpent at han brukte mye tid på å kjenne på temperaturen, hvordan den enkelte har det. Hva klarer den enkelte å prestere når vi går ut på banen på søndag? Og det han sier så klokt, det er det at en spiller fra Afrika, som har en syk mor i Afrika, hvor tror dere tankene hans er hen? De er jo i Afrika. Og da er det jo viktig å snakke med denne medarbeideren. Ja, er det noe jeg kan gjøre for deg? Ronny spurte, kan jeg gjøre noe for deg? Kan jeg hjelpe deg? Vil du dra dit? Er du klar for å spille på lørdag eller på søndag? Og det er klart at det er en sånn medmenneskelighet. Vi er et team. Jeg skjønner at du har det vanskelig. Det går opp og ned her i livet. Det gjør noe med oss alle. Marit Breivik er også for meg et forbilde, som kjenner sine spillere. Når hun var på topp på det norske landslaget, hva hun fikk disse jentene til. Hun spurte de. Relasjonsledelse handler om å tro på det beste i mennesket. Tro på at alle har lyst til å prestere. Marit spurte sine spillere, hvordan tror dere, eller hva mener dere, hvordan skal vi slå Frankrike på fredag? Og så fikk hun løsninger. Og gjennom det, så laget hun en strategi for hvordan de skulle vinne kampen. Vi har alle ulike behov. Vi er uhyre forskjellige. En leder, noe av det første han må gjøre, det er jo å spørre den enkelte. Hva har du bruk for av ledelse? Hva kan jeg gjøre for deg for at du skal kunne gjøre en best mulig jobb? Hvordan kan jeg være til stede for deg på en sånn måte at du trenger den støtten som du må ha for å kunne yte maks på jobben. Tenk dere en uttrykk medarbeider som jeg etter hvert skjønte at jeg var gjennom denne nye lederen som vi fikk. Så uttrykk jeg var. Jeg husker en dag så sa han til meg, du skal bare vite en ting, sa han. Det er du som stjeler mest av tiden min. Det var sikkert sant. Men jeg var utrygg. Og det burde han ha skjønt. Han burde ha tenkt at det var noe mye mas her da. Og så burde han ha brukt tid på å gjøre meg psykisk sterkere. Alle har ulike behov. Og disse behovene kan forandre seg også gjennom tid. Dere har en vare å selge. Og det er også noe å tenke på i forhold til
den kunden dere skal selge denne varen til? Hvilket behov har den enkelte kunde? En leders kanskje aller viktigste oppgave, det er å være prestasjonshjelper for sine medarbeidere. Prestasjonshjelper, det handler altså om å gjøre den enkelte psykisk sterkere. Den handler om å gi anerkjennelse. Den handler om å skape trygghet. Og den handler ikke minst om å fortelle hva jeg som leder forventer av den enkelte. Det er dette jeg forventer av deg. Hva tenker du rundt det? Kan du levere det som jeg ønsker fra deg? Da er du en god prestasjonshjelper. Dialogkompetanse er også svært viktig for en leder. Å gå i dialog med en medarbeider, skape og bringe inn den balanserte, likeverdige samtalen. La det skinne gjennom. Jeg liker deg. Jeg bryr meg om deg. Og jeg har tro på at du kan bidra med veldig mye inn i vår virksomhet. Gjennom dialog kan det skje magiske ting. Og gjennom dialogen er vi også i stand til å få frem det beste i hver enkelt. Med utgangspunkt i at alle har ulike behov, og som jeg snart kommer til, ulike styrker, så er det jo enormt viktig at en leder utøver ledelse individbasert. Jeg kjenner til at det er noen som bruker Hersey og Blanchard sin situasjonsbestemte ledelse. Farlig, farlig, farlig. Vi må aldri lede mennesker som grupper. Vi må lede mennesker som individer. Alle mennesker er forskjellige. Jeg har i hele vinter vært inne i en bedrift og hjulpet dem med lederutvikling. Og denne virksomheten, den har en personalpolitikk som heter livsfaseorientert personalpolitikk. Det vil si at de forstår at behovene til medarbeiderne kan endre seg gjennom ulike faser i livet. Jeg ble helt rørt når jeg så det, for de har virkelig skjønt at sånn er det bare. Og da jeg var inne og snakket for disse her, som var ikke ledere, da var det en mann som reiste seg opp, og så sa han, jeg er et bevis på at dette fungerer i denne virksomheten. For han hadde plutselig fått en syk mor. Dette var en mann i 60-årene. Moren var blitt syk. Så ble faren syk. Og han fikk altså en stor forståelse fra sine ledere på at han kunne få lov til å være hjemme og avhjelpe den første tiden for å få hjelp til disse to syke foreldrene. Og dette her er altså en solskinnshistorie. Ja, vi kan mer enn vi kan hvis vi klarer å evne å skape et inspirerende miljø. Lederen er en rollemodell, det sterkeste krydderet i kultursuppen, og en leder skal selvsagt gå foran med et godt eksempel. Så skal jeg over til egentlig mitt hovedtema i dag, og det handler om signaturstyrker. Vi har noen styrker som vi er født med. De er med oss fra vugge til grav. Og disse styrkene her, faktisk så kommer de allerede til syne når vi er små barn. Da kan du begynne å legge merke til hva den enkelte har med seg av disse styrkene. Og mitt fokus i dag blir jo å finne noe i mitt liv som gjør at jeg har oppgaver, en jobb blant annet, som treffer de signaturstyrkene som jeg har begynt å oppdage selv. Jeg sa som sagt opp jobben min for ca. 4-5 år siden. Jeg hadde ingenting å gå til. Jeg tror det var rett før at mamma la meg inn et eller annet sted. For hun kunne ikke skjønne noe at jeg kunne slutte i en sånn veldig god jobb som jeg hadde, uten å ha noe å gå til. Jeg har ikke angret et sekund. Jeg tok på alvor det som bodde i meg, dette ønsket om å være sammen med elever, eller sammen med studenter, og det har jeg gjort til mitt levebrød, og det er en fantastisk berikelse for meg. Disse signaturstyrkene. En leder som ikke har peiling på sine medarbeidere sine signaturstyrker. Ja, hva skjer egentlig?
Jo, det som skjer er jo at da vet jo heller ikke lederen hvordan han skal hente ut det aller beste fra hver enkel. Altså, hva bor i deg, og hva bor i deg? Og hvordan kan jeg spille på dette, gi deg ansvarsoppgaver og ting å gjøre på jobben, som gjør at det treffer deg med det du skal holde på med? Jeg har vært leder selv i mange år, og jeg glemte, eller for rett og slett si, jeg hadde ikke kunnskap om det jeg står og snakker om i dag, og derfor så la jeg heller ikke vekt på dette med å bli kjent med den enkelte, og det er ingen signaturstyrker som er bedre enn andre. Martin Seligman, som er en av de som står bak den moderne, positive psykologien. Martin Seligman, han er en professor og psykolog fra Amerika, og han hadde tidligere forsket mye på tillært hjelpeløshet. Og tillært hjelpeløshet, det handler om at noen har fortalt oss enten en eller flere ganger at vi for eksempel ikke kan synge. Jeg kjenner en som ble sagt, som fikk vite det av moren sin, at du kan ikke synge, så det må du slutte med. Og har i en alder av 53 ikke sunget siden. Det er tillært hjelpeløshet. Og det kan dere også ha med dere i hverdagen, når dere jobber med regnskap og i forhold til kunder. At hvis det er noen som har fortalt dere at dere ikke skal ta betalt, så blir det rett og slett en sann profeti at det er det dere gjør. Så det er viktig å kjenne på hva rom har dere lukket i dere selv, og det er det Seligman tidligere har hatt fokus på. Så skjer det, heldigvis noe for Seligman en dag. Barnebarnet så på bestefaren sin, og så sa barnebarnet, du, bestefar, du er en surpump. Og Seligman, han trodde ikke at han hørte rett. Jo, han hadde gått rundt som en surpump, skikkelig tyrann i heimen, mens det ellers var bare solskinn. Dette skriver han selv i boken sin, Ekte lykke. Og det han da gjør, det er at han snur, og så begynner han å utvikle positiv psykologi. Altså, han forsøker å finne svar på hva er egentlig lykke for hver og en av oss. Hva betyr lykke? Sammen med et par andre, så setter de i gang dette arbeidet, og så fremkommer da det som kalles signaturstyrker, det som vi da er født med. Det er 24 signaturstyrker, og han har da laget 6 kategorier som dere ser her. Jeg skal ikke gå inn på hver kategori. Jeg vil anbefale dere heller å gå inn på Google og hente frem en test som ligger der ute under Martin Seligman, og så kan dere selv gå inn der og ta testen og kanskje finne ut av hvilke signaturstyrker dere har selv. Disse kategoriene er altså visdom og kunnskap. Og det er mot. Det er medmenneskelighet og kjærlighet, rettferdighet, måtehold og det som handler om transcendens eller humor og livsglede. Kanskje dere sitter og lurer litt på nå, ja, men herregud, hvordan skal jeg finne mine signaturstyrker? Det er ikke så vanskelig. Hvis dere tenker igjennom hvor tid dere virkelig kjenner i løpet av en dag, i løpet av en uke, at dette her, dette her er bare meg. Dette her er noe som treffer meg så vanvittig. Hvor tid dere kjenner at hjertet banker, at dere blir glad og opprømt. Dere føler en intens lykke. Da kan det være at dere er i kontakt med signaturstyrkene deres. En annen ting er også at hvis dere går i gang med læring, kanskje dere velger å komme til Bodø og hilse på meg og ta en master. Kanskje dere kjenner at når dere setter i gang med ny læring innenfor et fagområde, at dere kjenner at, wow, dette får jeg jo til. Her er en bratt læringskurve. Ja, skal ikke se bort ifra at dere da er i kontakt med deres signaturstyrker. Når dere begynner å bli obs på dette med signaturstyrker, så vil dere også legge merke til at dere har en dragning mot å bruke signaturstyrken. Og så kan dere tenke dere om, ja, hva skjedde med meg
den dagen denne telefonen kom på denne mandagen fra sjefen min, så sa til meg, nå er det slutt på å forelese på BI. Da dro ikke han meg mot en signaturstyrke. Han dro meg langt unna. Så jeg skjønner i dag at den sorgen jeg følte, det var fordi at den jobben jeg hadde som markedsansvarlig, den var ikke nok til at jeg skulle kjenne disse møtepunktene mellom mine ansvarsoppgaver, arbeidsoppgaver og mine signaturstyrker. Noen av oss er kanskje så heldige at den fagutdannelsen som vi tar, at den kanskje er helt perfekt i forhold til våre signaturstyrker. Men det er ganske leit å møte mennesker der vi ser at signaturstyrker og det de holder på med til dagen er faktisk helt feil. Men det finnes. Og derfor er det så viktig. Jeg kjenner skoler nå som er begynt å ta i bruk signaturstyrker og prøver nå å komme igjennom til elevene for å sette ord på hvor er dine signaturstyrker? Den enkelte elev, hvor er dine signaturstyrker for at de skal få hjelp til å velge den riktige veien i livet? Kanskje dere får litt lyst nå til å utvikle deres eget signaturbilde. Det kan dere gjøre, som jeg nevnte. Dere kan gå inn på nettet og ta denne testen som Seligman har utviklet. Eller dere kan gjøre som jeg har skrevet her. Dere kan utvikle deres eget signaturbilde. Nå er det sånn at det er vi, hver enkel av oss, som til slutt bestemmer hvilke signaturstyrker som vi har. Men det vil selvsagt være til stor hjelp å få innspill fra andre mennesker rundt oss, som kjenner oss, og som kanskje har opplevd oss i forskjellige settinger, som gjør at de kan sette ord på hvilke signaturstyrker som vi har. Når vi utvikler signaturstyrker, så skal vi også være litt forsiktige. Hvis vi begynner å gå på den enkelte, hvis vi begynner å kommentere den enkelte, så kan det være at det kan være sterk kost for noen. Vi skal ha respekt for hverandre, at når vi begynner å kommentere signaturstyrker, så kan det være at ikke vi ikke treffer helt. Derfor kan det være lurt, som jeg har vist dere på dette bildet her, som kommer snart, at vi kan få en tilbakemelding fra kollegaer. Hvordan opplever du meg som kollega? Hva mener du treffer meg? Hva er mine styrker som bor i meg? De styrkene som jeg eier, som jeg er født med. Kan dere be kollegaer om å sette frem? Dere kan også be lederen om tilbakemelding. Leder, kan ikke du si til meg hvordan du opplever meg? Her er de 24 signaturstyrkene til Seligman. Hva mener du kjennetegner meg sånn som du kjenner meg i dag? Familie og venner kan jeg anbefale. Kan gi dere tilbakemelding på hvordan de opplever dere, og hvilke styrker som bor i dere. Men det er altså du som avgjør dine signaturstyrker. Du eier dine signaturstyrker. Og det er du som syvende og sist må kjenne etter hva er det som passer på det for deg, og hva er det du føler at du ønsker å bruke videre. Den viktigste jobben for en leder blir å hjelpe medarbeiderne til å identifisere signaturstyrkene, og til å bruke signaturstyrkene, og ikke minst til å utvikle signaturstyrkene. Jeg har satt opp et signaturbilde her for en god venninne av meg som sitter i salen. Vigdis, nå må ikke du bli sint på meg. Dette er en start på et signaturbilde for Vigdis, som er leder av et flott selskap i Bodø som heter Intu. Og Vigdis har jeg gitt altså en start på at hun kan utvikle sitt signaturbilde. Jeg har satt opp for henne styrker som kjærlighet til kunnskap. Hun viser en evne og en ønske om å utvikle bedriften sin. Jeg har satt opp visdom. Hun er visjonær. Ønsker å løfte bedriften fremover. Ønsker å tilpasse seg de dynamiske omgivelsene som er rundt oss. Innsatsviljen, ja, den kan ingen ta fra deg, Vigdis. Lederegenskaper. Du er en av de lederne som jeg beundrer. For du ser den enkelte.
Og du er god på å se individer og forstå at alle har ulike behov. Og jeg har også satt opp ydmyghet og beskjedenhet, fordi at det er ikke alle som fremhever seg selv, jobber i det stille og løfter heller frem sine medarbeidere, slik som du gjør. Og til slutt, en viktig, synes jeg, signaturstyrke er dette med omtanke for andre og tilrettelegging for at andre skal ha det bra. Så det jeg lurer litt på er jo, har dere noen gang tenkt på at dere har medfødte styrker? Nå når jeg står her og snakker om dette, kanskje dere begynner å tenke igjennom, ja, kanskje jeg har en styrke som rettskaffenhet. Kanskje jeg er en nysgjerrig person. Kanskje jeg er høy på sosial intelligens. Hvor er det mine styrker ligger hen, og får jeg brukt det i den jobben jeg har i dag? Og kanskje dere begynner å tenke igjennom, hvis dere nå utvikler et signaturbilde for alle som jobber på deres egen arbeidsplass, hva vil det bety for dere i avdelingen eller for hele bedriften? Seligman, han sier så modig at det kan skape en ny motivasjon og en ny innsatsvilje hvis alle kjenner hverandre sine signaturstyrker, og at en tilrettelegger så langt det lar seg gjøre arbeidshverdagen for den enkelte. Jeg har et bilde stående på kontoret mitt, der det står «The only way to do great work is to love what you do». Jeg lever litt sånn. Jeg mener at gjennom signaturstyrkene så kan vi finne nettopp de arbeidsoppgaver som vi trives best med. Da skapes det magi inni oss som gjør at vi får en ekstra drivkraft til å gjøre vårt aller beste på arbeidsplassen. Dette bildet her liker jeg, for dette forteller altså for den enkelte, er vi i flytsonen på den jobben vi har i dag? Er det noen treffpunkter imellom våre signaturstyrker og de oppgaver vi utfører på jobben i dag? Tenk dere en samtale mellom en medarbeider og en leder, der det fremkommer at «Nei, jeg er ikke i flytsonen». Da må vi gå i gang med å se «Ja, men hva har vi noe annet du kan holde på med i bedriften?» Eller skal vi starte en veiledningsprosess der jeg skal hjelpe deg ut av vår virksomhet, og der du kan få en mye mer spennende jobb tilpasset dine signaturstyrker på en annen arbeidsplass? Dette bildet her forteller om viktigheten av å være i flowen. Den lykken en føler når en har funnet det stedet å jobbe, hvor en har de arbeidsoppgaver som treffer flest mulig signaturstyrker som vi har. Og jo lenger opp i flytsonen, jo sterkere lykke er det mulig å kjenne. Hvis dere har lyst til å vite mer om signaturstyrker, så vil jeg anbefale dere disse tre bøkene her. Det er Martin Seligman sin positiv, unnskyld, ekte lykke. Det neste er Jan Spurkeland, som jeg har brukt mye fra i dette foredraget, tilpasset ledelse. Og det er ikke minst Daniel Goleman, som har skrevet boken Positiv ledelse. Gå gjerne inn på YouTube. Der finnes det mange videosnutter av Daniel Goleman, der han forteller blant annet dette med viktigheten av EQ, emosjonell intelligens, på jobben. Helt til slutt så vil jeg utfordre dere litt på å tenke gjennom viktigheten av dette med å bidra selv til en god arbeidshverdag. Hvor viktig det er å ta et valg til hvordan du vil møte dine kolleger eller dine medarbeidere når du kommer på jobb. Hvis vi har en lei dag, kanskje det har skjedd noe på privaten, så betyr det ufattelig mye å få et smil og et hei eller god morgen ifra en kollega. Du kan gjøre en stor forskjell. Martin Seligman, han sier at vi er i stand til å bestemme veldig mye rundt hvordan vi skal ha det, gjennom at vi tenker positive tanker, og at vi tenker godt om andre mennesker. Det er en sang som jeg er veldig glad i, som nettopp forteller litt om det der med at vi kan bestemme hvordan dagen vår skal være. Kan ikke dere synge den sammen med meg? Skal vi gjøre det?
Kom og lytt til lyset når det gryr av dag. Solen løfter sin trompet mot munnen. Lytt til hvite sommerfuglers vingeslag. Denne dag kan bli din beste dag. Stien som vi gikk i går er like ny. Hemmelig som ved vårt første morgengry. Mangt skal vi møte, og mangt skal vi mestre. Dagen i dag, den kan bli vår beste dag. Tusen takk for meg.